skjønner du. Sånn, ja. Det var hyggelig. Ja, skal vi ta. Ja, å nei, jeg glemte å ha noe på kjemi. Sånn, ja, så tar vi. Nå har vi, nei. Ja, det er nok. Der har vi, sånn, ja. Ta på maten, hva skal vi ikke gjøre, da? Ja, det er hyggelig. Ja. Mm. Mm. Jeg må nesten ta en bit til det. Ikke godt? Jeg nesten blir bare litt... Nei. Det... Jeg må litt leit til det. Ja. Jeg må... Sånn, ja. Det er fortsatt en bit på, vet du. Jeg tror det er vondt i øyet. Sånn, ja. Jeg må ikke klare det. Det går bra. Mm. Litt til, eller? Ja, jeg kan bare løpe litt. Jeg prøver å løpe litt. Oh. Mm. Det var ganske dårlig. Vent, den er rett opp i trynet mitt. Ta det. Det var så jævlig godt. Siste biten. Få med alt. Og så kanskje ta så, jeg vet ikke, slikke bollen ren. Ja, det går. Så. Det var godt. Ah, jeg må tørke meg litt først. Ja. Mekke papir. Nei, sånn. Nei, sånn. Ok, nei, men så tenkte jeg også at jeg skulle prøve å sjonglere litt med skjeen her. En, to, og en, to. Ok, ja, en til. En, to, oi. Men nå skal vi sjonglere. Oi! Wow. Nei, vent litt nå. Her er skjeen. Det er skjeen. Og så skal vi knipse med den andre fingeren. Tre ganger, så man kan skyde med en gang. En, to, tre! Tommel opp. Chips! Ja. Nå da. Det var så... Oi. Hiven opp i lufta, ikke på ansikt. Altså... Ok. Oi, det var ikke jeg. Det var vondre. Jeg må... Nei, nei. Hvorfor synes du det er? Sånn, ja. Ja, men det var koselig å kunne plukke og sitte sammen. Ja, det var så jævlig koselig. Nei, men det var... Jeg er egentlig mett, ja. Bank i bordet. For det vi har vært. Bordet er gøy, ja. Yeah.